Hello, Gordon? Hello, Gordon. Åh! To for all! Ja. Nei. Nå er det viktig på å komme av her. Hvorfor burde stålkanten på en gang? Der da! Vi skal få lov til å ta ut den der, eller? Ja, men det er meg frustrert godt. To fyrer der over. Grønn. Ja, men det går nok. Det er lyst, da. Takk. Hva er det som om det er? Ja, begynn da. Best of three legs, game on. To da. Skal du se? Det står ikke på hvite skjermen. Ja, men det er plass. Bort. 45. Median i øst. Oi, 16. 16, ja. 141. Det er vinter. Fordi, 75. Gjort det.
98. And the first leg, the Red Devil, the second leg, the Punisher, the 12th hand came on. Er det 2-3 på sjøen? Nei, 1. Ja, det er også 37. 97 rest. And the match. Jalle. Takk for den. Hvor er den med? Bra forskning.